Og så kan vi puste litt ut da, for denne lille skrekken vi alle hadde før møtet med Bodø-Glimt, som vi nok fra Norge tenkte mer på enn de fleste Mancunians som gikk inn på Old Trafford i går, som ble møtt av 6000 bodøværinger på tribunen. Manchester United klarte det. Vi slipper dette ståk og styre som ville ridde oss som en mare her i lang tid fremover. Manchester United, de slår Bodø-Glimt. Og det skal vi snakke om i dag. Fredrik er her, og Dag Langerød er her. Og jeg møtte deg også da jeg kommer her, Dag, og ser smilet ditt. Og jeg synes også du så litt lettet ut over at dette her, ja, Manchester United vant. Ble ikke dette ganske så perfekt for alle? Altså, bodøværingene fikk festen sin, de fikk to mål. Vi kan nå i ettertid også snakke om det der mulige røde kortet og den feige dommeren. Mens vi, eller i hvert fall jeg, så en 5-1-kamp som dessverre ble litt mer spennende, men veldig mye bra igjen. Altså, også, nå drar jeg det kanskje for langt, for det var jo ikke veldig mye bra mot Ipswich, men det var enda mer av Ruben Amorim og det vi forventer, og det er det jeg ønsker nå. Og jeg kan bare for å ta én ting helt til slutt. Han har nå kastet ut på 19 spillere på to kamper. Jeg har selv en liste som kom på United.no senere i dag. 27 valg i ulike posisjoner. Spillere som er kastet inn, ut, byttet om i løpet av kampene. Han leter etter svar. Han får svar. Og vi kommer til å bli bedre etter hvert. Det er det jeg sitter med. Det er jeg enig med deg i dag, fordi det jeg føler at Ruben Amorim holder på med nå, som vi har sett i de to første kampene, er alle får sjansen, vis meg hvem du er det Ruben Amorim har som et prosjekt nå. Jeg tror på det han sier i det intervjuet med Gary Neville, som du skrev om også, at jeg føler at intervjuen har ikke vært der på en stund, så da kan jeg ta litt hele pakka, er at jeg er enig med deg i at det han sier til Gary Neville i flere svar enn pressekonferansen hans egentlig, altså du fikk se mer av Ruben Amorim der. Og jeg tror på han når han sier at denne sesongen så gir han flatt F i hvor Manchester United havner på tabellen, fordi han vil ha svar. Og så kan du si at det er ugunstig å komme inn midt i en sesong. Jeg tror egentlig ikke det. Nå får vi bruke denne tida frem mot sommeren, for han kan si nå skal dere vise dere frem. Hvem av dere er gode nok her? Og det er det han holder på med nå, så jeg tror vi kommer til å fortsette å se alle disse konstellasjonene fremover, for å se hvem av dere takler dette her. Implementeringen av spillestil, den er i gang for alvor, og jeg er imponert over hvor tydelige United allerede fremstår. Det er det jeg gleder meg mest over. Det er ikke så at de evner alt, får til alt, på ingen spørsmål måte. Det er en enorm jobb som gjenstår, men det stempelet Ruben Amorim allerede har satt på United, det synes jeg er veldig tydelig, og det synes jeg faktisk er veldig bra. Mm. Og det har vært fire treningsøkter med full skål, bare synes på det. Det var fredag, lørdag før Ipswich, og tirsdag mot Stad også. Og så har vi spilt to kamper, og det er dette vi sitter med. Altså, jeg er helt vanvittig egentlig imponert over at han allerede har levert på den ene tingen vi var så desperat etter. Gi oss noe som vi forstår, så at vi kan sitte på puben og snakke om dette her. Og det jeg tror han tar veldig med seg, som jeg tar med meg også, er at i de periodene Manchester United har vært gode, både mot Ipswich og mot Bodø-Glimt, så er det tydelig. Da er Manchester United gode. Da bjeffer de litt i presset. Da er det litt trøkk i det de holder på med. Og så evner ikke denne Manchester United-troppen for øyeblikket å gjøre dette over tid. Da går du litt tilbake til gamle synder. Da går det litt for sakte. De evner rett og slett ikke. Og det er jo derfor han har vært så opptatt og snakker om dette med intensitet. For de er jo en meter på etterskudd, for eksempel. Altså, de klarer ikke å utføre dette til punkt og prikke foreløpig, og det skal de ikke heller. Men jeg tror han tar med seg av at jeg ser at de klarer dette i bruddstykker. Mm. Og det er veldig positivt i kamp 2, for det er som du sier, disse kampene blir jo nesten nå en form for preseason-kamper, fordi det er ikke nok tid, han får ikke fulle uker. Men samtidig så er jo det en slags blessing også, for han får så svar i disse matchene. Jeg sluker jo fortsatt alt han sier ganske rått, men en av de tingene som gleder meg mest med hva han sier, er en av tingene han sier om Høylund i går. Ikke bry deg om hva som skjer bak deg. Du skal gå i det presset, du. Og det er sånn United også får den 1-0-scoringen ved Garnacho, at Høylund bryr seg ikke om, resten følger etter, for det er det vi har mast om, at
ja, de tør nesten ikke gå i press lenger, for de vet at gutta bak følger ikke etter, så oppstår disse rommene. Men nå, nå prøver Amorim å gå inn i hodene våre. Glem hva som har skjedd. Vi må begynne på nytt. Du må følge dine arbeidsoppgaver, så må bare stole på at resten av gjengen gjør sin jobb. Det er også ekstremt gledelig at han tar tak i de tingene der. Og så er han en skuespiller som jeg liker. Altså, jeg liker fotballtrenere som er litt skuespillere. Han vet at han filmes, han. Han er veldig bevisst, sånn som jeg nå later, som at jeg kjenner hans indre, men han jubler ikke, for eksempel, og det han gjør nå er ganske kalkulert. Han skjønner hva han driver med. Han vil ikke ta av, men jeg er helt sikker på at når Garnacho skårer etter ett minutt, så er følelsene hans inni veldig, veldig sterke. Mm. Men han skal ikke... Så han er kalkulert. Han skjønner at måten han fremstår på, måten han snakker på, måten han jubler på, alt han gjør blir analysert. Han skal være roen her nå. Og det synes jeg han utspiller til gangs. Altså. Mm. Jeg kan jo legge til at jeg har vært inne etter kampen i går og bestilt to nye chinos-bukser. For, jeg, for nå har vi en manager som står på sidelinjen av chinos, så nå kan jeg ta den helt ut på den der. Men de hvite joggeskoene av dag. De står jeg overfor. Okay. Neida. Neida, full pakke. Ok, vi begynner da, og det begynner jo bra. Og du sier det, Fredrik, det er Rasmus Høylund. Det er riktig nok mye knot hos Bodø/Glimt, men Rasmus Høylund er påskrudd. Absolutt. Han gjør den jobben og får endelig belønning for det, sånn som vi har sett at Ahmad også gjør. De går i press, gjør jobben, og så får de uttelling en gang, en sjelden gang. Og så er jo, hvis man kan ta det poenget du også sa i innledningen i dag, med at Bodø/Glimt kan godt mase om at Onana skulle vært utvist og så videre. Haikin, Nikita Haikin er vel også litt heldig over at Garnacho er der og setter den, for ellers er det straff for rødt kort til Bodø/Glimt til et minutt. Så litt heldig begge to, kanskje. Men ja, Høylund, vi har snakket om at vi tror dette er et system han vil passe perfekt inn i. Det er ikke sånn at han spiller en fantastisk kamp, men han gjør akkurat det vi vil at han skal gjøre. Det er å være involvert i skåringer, og han er involvert i alle tre. Men jeg vil faktisk... Jeg skrev vel faktisk at han gjør ikke alt fantastisk, men jeg synes likevel at jeg skal gå litt imot deg og si at han gjør en fantastisk kamp, fordi han er ganske god som møtende spiss. Han truer i bakrom, og han er der han skal være foran mål, og han er ganske tøff i duellspillet. Han jobber hardt, og har ganske bra intensitet. Da. Og hvis du begynner da å sette opp en sånn der chart over hvilke ting er det du skal ha fra en spiss, så tror jeg akkurat det ramser opp de 6-7 tingene du ønsker. Men vi vet at dette gjorde han sånn noenlunde mot Brentford for 3 måneder siden. Han må gjøre det oftere. Mm. Madeleine sa i forrige podcast her at vi har ikke noen spisser som skårer, men nå har vi faktisk Rashford som skårer i første kamp mot Amorim, og Høylund i går da. Så kanskje har det noe med systemet, kanskje har det noe med Amorim, hva han sier, kanskje har det noe med hvordan de brukes, men jeg synes at dette er veldig positivt, men vi har vært her før. Enkeltkamper må bli til flere kamper. Men sånne ting som press og måten du løser det på forplanter seg jo litt rundt ditt lag også, og som du sier med Ahmad, som også løser dette her veldig bra. Og hvis du klart begynner nå at du har to som gjør den jobben, så sprer det seg også, for den spisserollen, særlig dette systemet til Amorim, er jo helt avgjørende. Og jeg, hvis Rasmus Høylund klarer å følge opp dette, så vil det jo forplante seg bakover også. Så jeg synes det er lovende. Absolutt, og hvis man skal fortsette med de som presser og jager og løper, så har man Mason Mount inn i miksen her også, som... Jeg er jo ikke enig at den ikke var noe god i første gang. Jeg synes bare at den ikke var involvert. Han oppsøker hele tiden de rommene og situasjonene der ting foregår, men han blir ikke brukt, rett og slett. Og så viser han virkelig hva han er god for i det kvarteret han får i andre gangen, da, hvor han også da tas av for å beskyttes. Jeg synes også måten Amorim holdt det på å si til en hager. Måten Amorim bruker denne troppen på fremstår veldig sunn og riktig helt sånn innledningsvis. Jeg må si at det var ingen fare for at jeg kommer til å sitte en hag lenger nå. Nå er jeg er over på det nye biten, så oppå å si. Men jeg vil bare trekke frem litt med det pressgreien da. Jeg sjekker statsen, og dette er sånn klassisk Eivind Holt som kommer med dette her da. Men Mount hadde flest sånne, det som kalles counter pressures, og det betyr egentlig når laget mister ball, hvem er det som da raskest og oftest tar initiativ? Og da vant Mason Mount i United, selv om han ble byttet ut etter en time. 12, og nesten han var 10. Totalt i kampen så var det vel Garnacho og Høylund foran, totalt. Men han var fortsatt veldig nær toppen der, sånn. Og så synes jeg at Anthony
slash mount ute til høyre hadde mer kanskje utfordringer enn det du inne på da, personlig. Men fortsatt var det noe der som du kan ikke... Det jo mange som veldig nå harde til å dømme. Og jeg synes det veldig viktig nå at det fire treninger, to kamper og alt det der. Litt relaxed. For det kan være spillere som ikke ser helt bra ut nå, som kan være bra om en måned eller tre måneder. Og du kan ha en spillere som Mount, da, som kanskje ikke spiller mot Everton, for da skal, jeg vet ikke hvem som skal spille, da, men andre kommer inn, og han må klare seg med 20-30 minutter her og bruke de sjansene han får. Men relax nå, håper han holder seg skadefri, og så ser vi hvor dette ender. Det er noe der, da. Og hans intensitet og presspill, som vi har vært inne på, det er jo... Ja, nå, dere ser jo ikke det, dere som hører litt på lyden, men nå har jeg holdt av høyt oppe. Det på topp United. Og du var innom Eivind Holt. Han var jo vår mann på Old Trafford i går, og jeg så jo på pressekonferansen til Ruben Amorim, og da ser du Holt i fint driv på vei opp til headcoachen for å legge fra seg båndopptakeren, og vi har rett og slett en rapport vi fra Eivind. Akkurat forlatt et tomt Old Trafford, og det litt den følelsen jeg sitter igjen med også. Jeg føler meg ganske tom. Vanskelig å beskrive hvordan det å sitte på Old Trafford og se at Manchester United i ferd med å tape for Bodø-Glimt. Og da kan jeg godt legge det norske perspektivet litt til side. For jeg tror uansett motstander så ville det ikke vært noe særlig å starte denne Amorim-æren med 1-1 mot Ipswich og tap for en motstander som Bodø-Glimt i den første matchen på Old Trafford. For det har skjedd et eller annet i dynamikken mellom fans og klubb her i Manchester etter at denne nyheten sprakk om prisøkning på enkelte billetter på Old Trafford. Det er rett og slett ikke toppstemning, så det er en form for lettelse man sitter igjen med. Letta var også Ruben Amorim etter 3-2-seieren. Skrev jo i programmet at han hadde to mål for kvelden, å vinne kampen og sette tonen for hvordan fremtidens Manchester United skal se ut. Lykkes han halvveis med det, men veldig gøy å følge Amorim på nært hold, både på sidelinja og på pressekonferansen. Endte jo Old Trafford med et veldig beherska og ydmykt kroppsspråk, og gjør ikke så mye ut av seg innledningsvis i matchen. Står samtlige 90 minutter i teknisk zone, veldig med i kampen, gir spillerne instruksjoner hele veien. Ofte ned i knestående, og ofte tydelig oppgitt når ting ikke går som planlagt. Og så kommer han veldig ut av skallet sitt når Rasmus Høylund setter 2-2 rett før pause. Snur seg mot fansen, brøler og knytter nevene. Så det var gøy å se. Også veldig god på pressekonferansen selvfølgelig. Denne karismaen hans har vi jo nesten snakket ihjel allerede i studio, men veldig gøy å sitte bare 4-5 meter unna og høre Amorim beskrive sin opplevelse av sin første dag på Old Trafford. Ellers er det jo ikke til å komme unna at dette har vært en veldig spesiell dag som norsk United-supporter i Manchester. Det har vært ordentlig 17. mai-stemning. Trodde aldri jeg skulle se tusenvis av nordmenn gå ned Deansgate og synge Halvdan Sivertsen-sanger. Og dette har gjort inntrykk på mange engelskmenn også. Det var jo en ny europeisk rekord med 6500 bortefans. Og Glimt-fansen skal ha sin del av æren for at det ble en fantastisk ramme rundt Amorims første match. Men dette gikk jo bra til slutt, selv om det var alt for nære å gå akkurat så ille som vi frykta. Det føles jo litt som vi er inne i Ruben Amorims testkammer om dagen, og at det vil ta en stund før vi får resultatene. Men han har i hvert fall fått ett svar i kveld, og det er at han har en dansk gladiator på topp som kan score mål. Så kan jo Fredrik gi dere en analyse av den filmreferansen der i studio. Shwai! Ja, Fredrik? Spill meg god her, Modest og Holt.
Nei, jeg har trengt hjelp fra Twitter, jeg, som skrev at dette er jo gladiatorfilm, selvfølgelig. Og jeg, så langt har ikke jeg kommet i mitt liv til at jeg verken har sett eneren eller toeren. Nei, men det som er gøy her er, Eivind, forskjellen har etterlatt inntrykk av å ha vært på en fotballkamp og sett en fotballkamp på TV. For dette opplevde nok kanskje som mer traumatisk for Eivind. For når du sitter på presstribunen, du har borteseksjonen som er der i rikt mån og på en måte har time of their life på Old Trafford, så føles nok dette litt mer sånn, ekkelt ut enn det nok gjorde for oss. Så det vil jeg bare ha sagt, for han hørtes nesten litt trist ut etter å ha vært på Old Trafford, Eivind. Han sendte jo snap til oss midt hvert, for jeg vil hjem. Ja, på 2-1 til Borgrimt. Og ikke minst at han da på Twitter spør om det er noen flyavganger fra Manchester, samme hvor han ville bare røkt derfra. Men du sitter jo altså, du sitter jo sånn at du får syngingen til bortefansen eller det de gjør rett mot deg. Mm. For det kommer inn fra siden. Så det er tunge kvelder på Old Trafford når bortelaget herjer i Europa. Uansett om det egentlig er 3000 eller 6714, eller hva det var for noe som var totalt. Den hadde jeg på 61 mot City den gangen. Så vi har alle vært der på et eller annet. Men vi kan jo ta litt av overraskelsen her. Da. Det er jo positivt, vil jeg jo si, at Malaysia starter en fotballkamp igjen. Så kan vi gå over til prestasjonen, Dag. Ja, og da blir jeg fortsatt sånn første kamp på, var det 550 dager. Jeg velger å ta et skritt tilbake. Hyggelig å se deg. Du var tilgjengelig i oppspillsfasen hele veien. Du slo ikke ett eneste vellykket innlegg, holdt på å si. Og du ble fullstendig tatt på det ene baklengsmålet der, 1-2. Så det var nå rett tilbake for meg til treningsfeltet og på benken eller ut av laget. Men fortsatt så er det viktigste at han var tilbake. Og det er for raskt å avskrive han. Men det mener jeg med alle da. Jeg er akkurat der nå, så er jeg sånn at hvis jeg sier sant just til deg, mest sannsynlig vet du ikke at han spiller for Sporting engang. Nøkkelspiller for Sporting. At kan Malaysia, eller kan Antony, eller kan en eller annen U18 eller U21-spiller, du skal være veldig forsiktig nå med å avskrive folk. Det er en ny start. Kreditkort gjelder til Ten Hag. Den kan vi stryke på alle spillere til en viss grad, fordi nå er det litt blankark. Men det Malaysia skal ha, som jeg så har likt før han ble skadet, det er på en måte steget hans. Altså, han er lett i kroppen, og på en måte det er noe måten han løper på, liker jeg, hvis det gir litt mening. Men så har han åpenbare svakheter defensivt, og det vet jo på en måte at han har fra før. Men i et pakke hans totalt sett kan bli bra. Ja, skal ta det Munira skriver her først. Malaysia kommer ikke til å starte en kamp inn på en stund, stakkars fyr. Og jeg har jo alltid ment om Malaysia at innstillingen hans er bedre enn ferdigheten hans. Mm. Det som du kanskje nå fremhever som noe litt positivt, Martin, synes jeg kanskje var det mest urovekkende, egentlig. Da tenker jeg på den duellen med Zinckernagel spesifikt, da, hvor det er rått parti i Zinckernagels favør. Og hvis han har mistet farta, som jeg ikke vil konkludere med etter en kamp, jeg sa at jeg trodde det skulle ta mye lengre tid før vi fikk se han tilbake for A-laget, for jeg synes det så som en spiller som ikke stolte på sitt eget kne da han var reaksjonen for reservelaget. Så han prøver jo han, og så synes jeg at han lyktes med enda mindre enn han gjorde vanligvis, men det skulle jo da også bare mangle. For det er nesten 2 år, altså. Det er 1,5, det er, ikke sant, så det skulle bare mangle. Det er utelukkende hyggelig å se han tilbake, og så er jeg oppriktig bekymret for om han i det hele tatt skal beherske dette nivået igjen, for han er en begrenset fotballspiller fra før av. Så håper jeg at han får den tiden han trenger, at han nå kan gå tilbake til treningsfeltet sånn som Munir ønsker, at det blir en stund til neste gang, fordi at han skal få bygget seg opp enda mer før han blir kastet ut på igjen. Men nå får jo da Ruben svaret. Mm. Nå har han fått ett svar i går, han har fått et andre svar på treningsfeltet, og på et eller annet tidspunkt i løpet av denne sesongen her, seneste sommeren, så må det tas et valg. Skal han være der videre? Skal vi hente inn andre? Og alt dette her. Nydelig! De må like dette her, altså jeg føler det sånn som i går at det var for mye negativitet. Akkurat nå så er vi inne der på at vi er på vei et sted. Vi aner ikke hvordan det går, vi aner ikke hvor lang tid, eller om vi noen gang når dit, men vi har startet på noe da. Og da er en del av den veien også å finne ut om Malaysia
er god nok til å være med videre. Antony, Mason Mount, Garnacho som tier rett bak, eller man må ut på kant. Alt må avklares, og han tør det fra første stund. Respekt, altså. Ja, han har baller. Ja, ja, men, ja, ja men for det er veldig lett å tenke at, ok, jeg kommer inn midt i sesong, jeg kjører ren safety ut denne sesongen, og så får vi ta det når jeg får en full sommer og så videre. Det er det vi begynte med, og det synes jeg er helt strålende. Og som Eivind er inne på med dette kammeret til Ruben Amorim, og der er vi nå. Og jeg er helt enig med Dag, jeg synes det er flott. Helt enig. Det er åpenbart at han nå prøver å bli kjent med troppen sin, og det kan du ikke bli fullt og helt bare på treningsfeltet. Du er nødt til å se spilleren din i kamp for å kunne gjøre det opp en ordentlig mening, og mange spillere har kanskje vi og mange andre supportere avskrevet, men han virker som han skal både matche troppen forsiktig og fornuftig for å unngå skader, men også for å bli kjent med dem og gjøre seg opp en ærlig mening før overgangsvinduet kommer. Så at de som er gode nok, de får en mulighet. Og nå må du gripe den da. Og ikke minst at han venter jo helt åpenbart der med Maino og Joro. Han tar ingen sjanser her. Og jeg tror Luke Shaw under Erik ten Hag hadde startet. Altså, nå får Luke Shaw stille og rolig komme tilbake, så får vi se hvor lenge dette holder, det vet vi ikke. Men det virker som han bruker huet her også da. Det er det som er så gledelig, at Mount blir tatt etter en time. Luke Shaw får bare den halvtimen vel. Martinez også, det er riktig. De blir tatt av etter fornuftige tidspunkter, fordi at man ønsker å beskytte og bevare dem. Og nå, det virker som alt er gjennomtenkt, og så går det litt på bekostning av kvalitet her og der, men det er det eneste riktige å gjøre i den situasjonen jeg har til det er. Når vi klager over 55, jeg har mistet tellinga, vi har ikke peiling på hvor mange skader det ble til slutt i fjor, men nå har jeg slitet med dette over en 10-årsperiode. Nå må dette tas ved roten på en fornuftig måte, og det er sånn de har gjort det fra starten også. Det fremstår fornuftig og gjennomtenkt. Og så blir det er kanskje motsatt for folk å høre at vi sitter der og hyller Malasa eller Antony, at han tester og forsøker, for det er åpenbart at alle disse testene kommer jo med en del suffering underveis her sånn da. Og jeg vil jo tro nå har vi sett kampen i går, Høylund, banens beste, soleklart, avgjorde. Men hva skjer på søndag? Vi skal sikkert snakke om Everton senere. Jeg blir ikke overrasket om Marcus Rashford starter, fordi etter kampen i går så sa Amorim at han så dead ut på slutten. Han hadde gitt alt, og han ble brukt i 90 minutter, og da er det 2 dager uten trening. Og så skal han da starte med han, eller kjører han da Rashford inn, og viser den slags tilliten til troppen, da. Og jeg tror fort Amorim kan gjøre det, selv om da vil folk si, hæ? Ingen Høylund etter den kampen her, men akkurat nå er han der, tror jeg da, at han er villig til å ta de grepene for å få de svarene, og så vil da kanskje Høylund om et halvt år, eller 1 måned, eller 2 eller 3 måneder, være inne som klart førstevalg, men ikke akkurat nå. Nå skal det få svar. Men akkurat det vi prater om nå, som du er inne på, Dag, er jo krevende for en supporter å håndtere, fordi laget i går, når han liksom ser Antony på høyrebekk, så om Vingbekk, så kan jeg tenke kom da, hvorfor kjører du ikke Amad her, han fortjener det, men det handler om nettopp de tingene vi prater om, at selv om jeg aldri tror Antony får noen karriere på Old Trafford, og tenker at han bør for sin neste sommer, så får han i hvert fall en ærlig sjanse til å vise seg verdig, enten er det god nok, eller så er det ikke det, men den sjansen gir Amorim, både for å få svar, men også for å bruke og beskytte spillerne sine. Men det er jo i løpet av et øyeblikk der, vi begynte jo på 1-0-målet, men så er det noen strakser der hvor det ikke ser bra ut i det hele tatt. Det så ut som en klassisk Erik ten Hag-kollaps, eller som vi har sett før, hvor alt bare raser i løpet av veldig kort tid. Hva går galt, Dag, på 1-1 og 1-2? Hva var det som gikk galt på 1-1 hvertfall? For da var det mange som var involvert, og jeg synes jo, hvis vi skal ta noe av det negative da, som har overrasket meg negativt, så er det jo Mathis De Ligt, som jeg ikke helt skjønner hva som har skjedd med. Jeg synes han var veldig god i en duellspille i en firebekslinje, og her virker det som han ikke tør å gå opp i folk, eller... For det har vært hans største styrke, det duellspillet 1-1, det å ta ut mann. Ja, det har vært så god på tidligere. Han så jo ikke ut. Nei, og så havna jo da på 1-1 der, så var det jo Bruno som surret noen på midtbanen, han kom for sent tilbake på Håkon Evans, som da skårer, men De Ligt er jo da involvert i flere greier der, Ugarte er vel også involvert. Så her var det mange enkeltsituasjoner underveis som gikk galt, da. Og så har ikke jeg fått sett dette her i dybden, hvis du nå ønsker en veldig trenersvar. Nei, jeg skulle ikke ha noen trenersvar, men for De Ligt også, jeg står igjen som min hovedbekymring egentlig etter kampen i går.
For også den tversoveren han har der, som er helt sånn, hva er det du gjør? For det er det som har bekymret meg mest med han, fordi jeg sa vel etter Ipsic at jeg synes han som forsvarsspiller klarer seg fint, men at det er med ball, jeg synes han setter lagkammeratene i trøbbel stadig oftere med feil vekting, nå er det også feil adresse. Så jeg begynner å bli ordentlig bekymret for hvor god er han med ball, og for å være en sånn rolle som han skal være å bekle, så skal han være ordentlig god med ball. Og så er dette et nytt system for han også. Han skal også få tid, men jeg registrerer en del ting jeg ikke liker, og når han da sper på med dårlig ballbehandling, med dårlig forsvarsspill, da er det lov til å bli bekymret. Og så var dette en kamp, men trenden den er negativ, det synes jeg. Det jeg tror da, og dette får vi heller aldri svar på, men når United får den der nesestyveren gang i to og havner under, så synes jeg de faktisk evner å vise en form for karakter her. De maler over Bodø/Glimt før pause, får 2-2. Imponerende scoring av Rasmus Høylund, den er vanskelig altså. Og det er litt av det Ruben Amorim nevner på pressekonferansen, og han scorer vanskelige mål, og han sier vel egentlig indirekte da, jeg vil ha flere tap-ins fra deg. For den er, det er egentlig en strålende scoring. Jeg så ikke den når den kom. Jeg måtte først spørre prisen. Du tok den ned på venstre, og ballen var ikke i bakken før du dynka den inn med høyre. Hva er det her for noe? Ja, det var det jeg vant til at flere i sånne situasjoner er at du er ikke forberedt, for du forventer at forsvarsspilleren får en... Og så er jo touchet perfekt. Litt heldig, tror jeg, men det er en utrolig vakker scoring. Minner meg litt om den første han hadde i Premier League mot Aston Villa. Ja. Men denne er jo på et teknisk mye høyere nivå. Så en enormt bra scoring. Og så er det direkte flaut på 2-1. Da kjenner jeg at jeg gruer meg til å dra hit i morgen. Jeg har ikke lyst. Jeg lurte på hvorfor jeg hadde sagt ja, for du spurte meg rett før. Og jeg var relativt relaxed, men akkurat da var jeg litt sånn... Og du har jo vært veldig relaxed på denne hele veien. Og på 1-0 tenker jeg, deilig. Deilig at jeg har overvurdert Bodø/Glimt, og veldig deilig at jeg har undervurdert United. For dette ender jo med 5-0, sånn som Dag på en måte har spådd. Men så blir det jo, som du også var inne på innledningen her i dag, det er jo bare resultatet som ser knepent ut. Det er hårfint, fordi med normal utdeling her, så skal United vinne den ordentlig komfortabelt. Og det som er mest gledelig er, når Bodø/Glimt går opp i 2-1, og man som supporter sitter der livredd hjemme i sofaen eller på stadion, så er de angrepsmønstrene så tydelige at man sitter med følelsen at her kommer Bodø/Glimt på en eller annen tidspunkt til å bli mart i stykker når de så fort faller ned og legger seg lavt da. Med sånn 3-2-5 oppbygging, det er trekanter og kombinasjonsspill, og noe handler om mønsteren til Ten Hag, noe handler om individuell... Mønsteren til Ten Hag faktisk. Ja. Legg meg fullstendig. Jeg skjønner at dette fortsatt er svårt, Fredrik. Men det er faktisk ikke det. Det er bare vond vane, eller gammel vane er vond å vende. Mønsterne til Amorim begynner å sitte, og så er det kombinert med individualistenes genialitet, sånn som flikken til Mount, og så videre. Så... Men for å legge til bare en ting på det 2-2-målet, som er veldig viktig der. Det var jo ikke det at vi skapte enorme sjanser. Men det er som du sier, malte, eller vi trekket dem inn da. Det er litt sånn som for noen år siden, hvor det var 1-1 i en Liverpool-kamp, og så skal man vurdere og begynne å slå over for å se på dem, og så vet du at da kommer 2-1 helt på slutten. Mm. Og det var litt sånn følelsen at de klarte ikke å stå imot, og da skal, mener jeg, flere spillere enn de som akkurat vi har nevnt nå, da skal også Antony ha sin del av æren for et velfungerende høyt pressspill, og så vil jeg bare si en mann som jeg bare er redd for at vi glemmer, 17 millioner pund for Lauro, for han der Maserai, altså. Ja. Jeg synes han er så god. Timingen i duellen, måten han støter frem på, de lange beina som alltid får inn en under. Ja, altså, han fortjener... Altså, ja, han er årets spiller til nå. At det er mulig å få en sånn spiller for 17 millioner euro. Som jeg sier hele tiden, de bytte han med Fambisaka. For en upgrade... Den er helt sinnssykt. De ferdighetene med... Snakk om forsvarsspillet for all del, men de ferdighetene med ball. Og et spørsmål fra Eirik her. Vil dere ha Maza i en treer bak, eller som wingback fremover? Og det sier jo også bare noe om hvor enormt bra han er. For nå begynner det, hvis Mazraoui skal drive og prestere sånn i en treer bak der, så begynner man kanskje etter hvert å frykte luksusproblemer da, i den treeren. Hvis Luke Shaw også skal melde seg på, og du får Vingbekk som etter hvert fungerer. Fordi nå er det Vingbekk som er problemet, for Mazraoui er så bra i den treeren at jeg vil ikke han bort derfra.
Nå synes han er så bra, så viktig for grunnspillet, frispilling, tryggheten alle spillerne bare føler bak der når han har ballen, og ikke minst igjen mot den situasjonen, som han veldig ofte blir isolert i når man spiller i den formasjonen Amorim ønsker. Så det er bare luksus at han kan spille begge steder, og at vi vet at han kan beherske det veldig bra. Men jeg vil jo si til Eirik at hvis du ser et halvt år frem, eller et år frem som jeg liker å gjøre av og til, at så skal jo ideelt sett Lenny Yoro antageligvis være høyere midtstopper. Og da må jo Masroi brukes et annet sted, og da er det vel i utgangspunktet høyere wingback med mindre. Hvis det er han som blir løsningen på venstre wingback, da, for han rett og slett er så god nesten uansett. Han er jo en drøm for Ruben Amorim. Fordi, absolutt. Ja, fordi han kan bekle så mange roller i dette laget her. Tier nå, det har du vist meg. Ja, ja. Men i det, om man, for det, han kommer til å løse vingbekkrollen også. Mm. Både venstre og høyre. Venstre, høyre. Høyre eller, stopper, høyre, venstre stopper. Ja, nettopp. Mm. Så han kan kjøre fire roller her. Mm. Så lenge han holder seg fit, så kommer han til å være helt sentral, tror jeg, i dette laget. Og hvis nå det skulle vise at De Ligt ikke er god nok til ballbehandling i, den, i midten her, så kan Lenny Yoro potensielt fungere der. Det kan jeg også se for at han har kvalitetene til. Og da, Luke Shaw, hvis man skal tørre å regne med han, det tør jeg ikke, men jeg bare nevner han fordi han er god nok til å spille her. Lisandro Martinez, Mazraoui, og så har du backup-spillere som kan fungere i enkeltkamper og i skadeperioder som vil lukke opp. Så det, jeg trodde at den kunne mestre, men så bra, det var overraskende. Men jeg bare kom på nå, dere, at nå er ikke Eivind her, så vi må passe litt på, vi må ha en jingle. Det er en fin dag for fotball, dere. Vil du si noe mer om det, eller skal vi gå på... Ja. Og en god United-prat i Uno-podcasten. Du hopper med fingeren, Dag. Ja, det var bare mer det Eirik, det han sier der. Det som jeg synes er så gøy nå, det er at når Amorim kom inn, og så visste vi at det kom 3-4-3 eller 3-4-2-1, og så begynte vi å sette opp lag, og da skulle det være bakerst Yoro, De Ligt, Martinez, og kanskje så... Men så ser vi bare nå i løpet av 2 uker og 4 treninger og 2 kamper at alt egentlig rives litt fra hverandre, og du kan bygge det laget på nytt. Kanskje det blir Masraoui som spiller fast på høyre wingback. Kanskje det blir Ahmad. Kanskje han aldri blir nesten tier, for han blir så god i denne høyre wing. Så alt er liksom litt dratt fra hverandre, og det er det som jeg synes, det er derfor jeg bare er... Ja, dere hører kanskje at jeg er litt entusiastisk da, selv etter 3-2 mot Bodø/Glimt, og det er på grunn av de tingene der. Vi vet egentlig ikke hva som skjer rundt neste hjørne da. Mm. En annen ting han gjør, Fredrik, det er jo at han kjører en midtbaneduo med Ugarte og Bruno Fernandes. Og den er ikke jeg så sikker på sikt. Og da tenker jeg først og fremst på Bruno Fernandes. Ja, jeg synes jo Bruno klarte seg fint. Han er mer ansvarsfull. Du mister jo noe av tryggheten defensivt med han. Og du tar også kanskje fra han noe av det han er best på, nettopp det å skape ting. Men jeg synes han dikterer tempo på en imponerende måte, med tanke på at jeg har vært usikker på, er han kapabel til det? For han ofte, veldig ofte skal være så genial når han er i tieren, at det gjør at når Bruno har mye ball, så blir kampen ofte mer kaotisk, fordi det blir flere brudd og mer at det bølger frem og tilbake. Sånn sett så synes han var ansvarsfull og fin der, og at han absolutt kan brukes der, viser han. Men han er ikke noe første valg i en toer på midten for min del. Og jeg ga han ikke noe fantastisk karakter. Jeg synes han var en ballforflytter. Men så må jeg bare legge til en ting, og det er det jeg hørte med Kjetil Knudsen, mener jeg ble sagt etter kampen, at Kjetil Knudsen dro fram Bruno Fernandes i den kampen her, som en av grunnen til at kampen ble som den ble. Og da er jeg litt sånn der... Ok, ja. Og det handler da om å slå ut om å lase, eller bare sørge for at spillet flyter. Og så er det jo sånn at når vi hadde 71% ball possession, gutter, når hadde vi det sist? Altså, kanskje mot barns liv. Ja, poenget var at det skjer ikke så ofte igjen i en Europacup-kamp, tror jeg. Da skal vi et stykke tilbake. Men at Bruno også da har den der evnen til å flyte litt lenger frem, da, og kan ta på den posisjonen utenfor 16-meteren som han liker å være i. Så kanskje jeg velger akkurat nå å se flere muligheter for at det kan være fremtiden, og litt på grunn av at jeg har blitt så hjernevasket. Jeg har sett på Sporting, og jeg ser han der Pedro Gonçalves og Francesco Trincao, eller hva det heter. Og de er så utrolig gode med dribleferdigheter og tekniske ferdigheter. Og jeg ser ikke at Bruno har helt det.
Og så begynner jeg å tenke, ja, vi skal jo bli nye Sporting, så da kan, må jo vi også ha dribletire. Men tror du ikke nå Ruben Amorim sitter og gnir seg litt i hendene fordi han gleder seg til at han kan slippe løs Maino i dette systemet? Sant. Jeg håper det, for det er jo den ene som foreløpig ikke har testet omtrent. Det er jo en grunn til. Ja, for hvordan tolker du det? Jeg tolker det veldig enkelt, ja. Han har vært ute, han ble drevet rovdrift på med over tid før han ble skadet. Nå skal de gjøre dette her veldig stille og rolig og forsiktig, til de vet at han takler å spille fotball igjen. Sånn tolker jeg det, for det er jo ingen annen logisk forklaring på at Manu ikke skal spille. Nei, jeg er helt enig i både analys og konklusjon her. Og jeg bare spør, fordi scroller man Twitter eller internett eller inboxen vår for den saks skyld, så er det en del som er bekymret. Hvorfor er det noen... Altså, når du sitter på benken i to kamper på rad, så skal du i utgangspunktet være frisk nok til å få spilletid. Så det er jo et bevisst valg. Men jeg også bare regner med, håper og tror at dette handler om at han er tilgjengelig hvis vi må bruke han, men nå beskytter vi han i likhet med de andre som kommer tilbake. Og han er kanskje den som trenger den spiltiden mindre enn Mount og Shaw og andre spillere, så han har bare valgt at han der bruker når jeg trenger han, og det er snart. Ingenting å tillegge. Nei, jeg tipper vi får se han mot Everton eller i neste, liksom. Han kommer meg nå, kommer til å bli viktig. Mm. Og da er det jo Everton neste dag, gutter. Ja, hva slags motstander er det? Jeg tenker jo, ja, bra, fint. Fint med Everton nå. Jeg tror jeg er enig. Det er jo en kamp som i utgangspunktet er gode muligheter for å få 3 poeng. Og gode muligheter til bare for å få øvd videre på det de har begynt å øve på. Bygge selv litt videre. Men jeg ser jo bananskallet som også ligger der. Ja, men jeg tror det, for Amorims del som driver da og tester, dette er en motstander. Manchester United skal ha soleklart mest ball, skal styre matchen, og at han da offensivt kan prøve å fortsette å dyrke det han skal få fram. Åpenbart. Everton har i midlertid, det er liksom en forskjell da, og det er jo at mitt inntrykk av de så langt er at det er et lag, det er Sean Dyche da. Det er fysikk, det er dueller, og det er kjemping, og det er forhåpentligvis å få frispark og cornere, og så slå ballen inn i feltet og kjempe. Og forenkler jeg det sikkert veldig da. Men da er det på en måte en ny læring. Vi fikk det litt mot Ipswich, som vi har snakket om, egentlig burde hatt et rødt kort, og vi irriterte oss litt, og vi kommer til å kjenne på det igjen. Men kjempelæring for den gjengen her, litt sånn som Amorim sier, at Glimt løper sinnssykt intensitet og sånn. Bra for oss. Han velger denne plotchen der, og jeg velger også å ta den. Men ja, vi sa jo før disse kampene her, vi skal slå Ipswich, vi skal slå Bodø-Glimt, vi skal slå Everton, og så skal vi antageligvis tape mot Arsenal. Og så ble det ikke seier mot Ipswich, men vi skal slå Everton. Men jeg er glad at man kan ikke sitte her og klage at man skal møte Everton. Det er jo en drømmemotstander. Sånn. De finnes jo ikke lenger når man heier på dette laget her, men samtidig så er det er Everton og meget god mulighet til å få 3 poeng. Og så er det så mange spenningspunkter knyttet til hva gjør Ten Hag med 11 nå? Fordi, nei, nå må du gi det. Fy fader, kødder du nå. Nei, nå har vi tatt. Vi må gi Fredrik en kald klut. Det er skammelig. Dette er ikke enkelt for han. Det er faktisk første gang jeg gjør den feilen. Nei, andre nå da. Ja, nei, jeg beklager. Det der må ikke skje igjen. Hva Amorim velger å gjøre. Fordi det jeg også vil hylle Amorim for, er de taktiske justeringene han gjør. Koser jeg meg. Ja, skjønner jeg godt. De taktiske justeringene han gjør underveis også. Det er ikke bare byttene, det er jo grepene han også gjør. Men jeg er veldig tvilende til om Garnacho skal ligge sentralt der inne. Da bytter han inn Dalot, og ja, så er det Garnacho som ligger bredt og får lov til å slikke krit igjen. Da. Så det er bare, hva gjør han mot Everton? Hvilke spiller starter han med? Men, jo, men jeg vil bare si, for vi har snakket om det der med plan B og plan C, og jeg har ikke helt sett plan B og plan C, for jeg føler alltid at det er 3-4-3, og bytter ut en 10 og setter inn en 9-10. Men her fikk du jo, i går fikk du jo et kjempesvar. Ja, alle sportingkamper jeg har sett, så er det wingbacken som fiker opp og ned som bredeste mann. I United så handler det nå for han om å prøve å optimalisere Garnacho. Det funker ikke der, da gjør vi det sånn. Og det funket bedre. Og det er det som er en annen, og jeg føler at jeg bare trekker meg selv opp hver gang vi kommer inn på det der med svarene. Men kampledelse, se muligheter,
vi skal ikke være sporting-sporting, vi skal være United 3-4-3. Og dette er spennende, fordi den neste uka er interessant. Den er veldig interessant. Fordi, nå skal vi ikke på en måte gå for langt frem i tid, men det er jo Arsenal som venter på Emirates etter Everton. Og da kommer vi også til å få en del svar på hvor pragmatisk er du? Altså, hvor mye kommer du til å hensynta Arsenal når Manchester United reiser til Nord-London? For den blir uhyre spennende, fordi hva gjør du da? I hvor stor grad baserer du det på kontringer? Det blir spennende, altså. Eller om man bare fiser ut av startblokkene og enten går på en kjempesmell eller får et stjernetreff. What a time to be alive, boys! Ja, fordi det jeg isolert sett er veldig tydelig på her, er at i det lange løpet så må Morim stå knallhardt på egne prinsipper og filosofi. Men han sa etter City-matchen, der de vant komfortabelt som Danmarks sportingsjef, at så defensive kan ikke være United, men så defensive håper jeg de er når de reiser til Emirates, at du i langt større får se en fembekslinje i stedet for en trebeks, fordi Antony og Dalot blir vel knapt utfordret en mot en i går. Det er vel bare... Malaysia havner i noen, men Antony er vel nesten ikke isolert alene som bekk der en eneste gang. Det vil jo bli mot Arsenal. Så jeg vil jo anta at United ligger lavere og mer kompakt enn femmer mot Arsenal enn det vi har sett så langt. Men vi vil jo få en del svar på en her. Jeg føler jeg har snakket meg selv så opp, så jeg har ikke lyst til å snakke om Arsenal enda. Jeg har bare lyst til å være her oppe og sveve litt i to dager til. Og Dag, der skal du få